H.C. Andersens beste eventyr. Innlest av Kirsti Grundvik. Prinsessen på erten. Det var en gang en prins som så gjerne ville ha en prinsesse. Men en ekte prinsesse skulle det være. Så reiste han hele verden rundt for å finne en, men alltid var det noe i veien. Prinsesser var det nok av. Men var det nå riktige prinsesser? Se, det kunne han aldri få skikkelig greie på. Så kom han da hjem igjen, og han var så lei, for han ville så gjerne ha en virkelig prinsesse. En kveld ble det et fryktelig vær. Det lynte og tordnet, og regnet skyllet ned. Ja, det var riktig forskrekkelig. Så banket det på byporten, og den gamle kongen gikk for å lukke opp. Det var en prinsesse som sto utenfor. Men du verden som hun så ut etter regnet og det fæle været. Vannet rant nedover håret og klærne hennes. Ja, det trengte seg gjennom skotuppene og ut gjennom hælene. Og enda sa hun at hun var en virkelig prinsesse. Ja, det skal vi nå alltid få greie på, tenkte den gamle dronningen. Hun sa ikke noe, men gikk bare inn i sovekammeret. Der tok hun av alle sengklærne og la en ert på bunnen av sengen. Så tok hun 20 madrasser og la dem oppå erten, og så 20 edeldunsdyner til oppå madrassene. Der skulle nå prinsessen ligge om natten. Om morgenen spurte de henne hvordan hun hadde sovet. Å, forferdelig dårlig, sa prinsessen. Jeg har nesten ikke lukket et øye hele natten. Gud vet hva det var for noe rart i sengen. Jeg har ligget på noe hardt, så jeg er aldeles brun og blå over hele kroppen. Det er aldeles forferdelig. Så nå kunne de se at det var en ekte prinsesse. For hun hadde merket erten gjennom 20 madrasser og 20 edeldunsdyner. Så ømskinnet kunne bare en virkelig prinsesse være. Og prinsen tok henne til kone, for nå visste han at han hadde funnet en virkelig prinsesse. Men erten kom på museum. Der kan han se den ennå, hvis ingen har tatt den da. Se, det var en virkelig historie.